Jeg liker stemmen din. Jeg liker lyden på den. Jeg liker hvordan du står i låta. Ja. Veldig bra. Hei. Hva heter du? Hanna. Hei, Hanna. Kom, spør meg. Jeg liker stemmen din. Jeg liker hvordan du står i låta. Bra jobba. Veldig bra jobba. Jeg satt her og tenkte at i rettferdighetens navn, du må da virkelig gå videre. Og så snudde heldigvis Morten seg. Så da kan vi bare si gratulere. Du er videre i The Voice. Du er bombet neste. Veldig gøy. Gratulerer.